er det for noe jævla nivå? Er det sånn det er, eller? Vi må begynne å heve oss. Ville vise, ville bli bedre. Og det begynner her. Det er pissdårlig. Vi klarer bare ikke å stoppe oppstånden. Nei, det som bidrar, altså det som kjennetegner et bra hockeylag og kjennetegner et bra Vålerenga-lag, er at alle drar i samme ende, i hvert fall. Folk må liksom skjønne at vi er ikke på SFO. Jeg synes det er bra, Jan, at vi viser de følelsene vi gjør, da. Det er ikke det det handler om. Hvor er vi, liksom? Hvor er liksom det der pissen, at vi hjelper hverandre, at vi stiller opp for hverandre? Jeg er ikke sinnssyke nok, vet du. Vi vinner du, eller er det? En annen årsak også, altså, er jo at vi ønsker å være et lag. Og vi ønsker å vinne som et lag. Og da mener vi at vi har større sjanse til å gjøre det uten han. Enn med han. Og det er bånd ærlig. Han pisser jo på oss også. Ja, det gjør det. I Vålerenga er det jo ikke sånn at man aksepterer det. Jeg føler det at i Vålerenga, hvis du ikke gir deg deg selv, så blir du aldri en del av det, eller? Og blir du ikke en del av det, da får du ikke noe eierskap til det, eller? Og eierskap, det er noe alle må ha. For å kunne drive det videre. En ting som er gratis i uansett idrett, det er innsats og hjerte for det du holder på med. Og at ting ikke stemmer, det aksepterer vi. Men at folk ikke tar i, det aksepterer vi ikke. Da er det på tide å steppe opp, for å si det. Det er rått og brutalt, og det er aldri noe hyggelig. Men vi prøver hele tiden å gjøre det som er best for Vålerenga. Slutt å se på pucken nå! Alle jævla ser på pucken hele tiden! Det ser ut, altså! Soma. Ser ut som skolegutter, jo. Ser ut som det er Bambi på is. Vi er aldri samlet. Vi er ikke faen ikke som vi er stolte til, vet du. Vi vinner jo ikke en duel. Vi er blodfattig. Vi blir jo, det ser jo ut som den går 700 km i timen, da. Vi løper bare imellom. Ja, det tør vi ikke å spille. Nei. Se, stå bak der, det er noe pelmer. Å, for faen ikke. Ja, det er helt jævlig. Man kan ikke bli vant til å tape, for da har man tapt. Hadde vi spilt alle disse hockeykampene og tatt på en helt fair, real måte, at vi hadde møtt lag som har vært mye bedre enn oss, ja, så er det greit. Men når vi taper på grunn av at vi har full kontroll på pucken, og inn bort, det er frustrerende. I så mange, altså det er jo egentlig helt utrolig hvor mange kamper vi har pucken. Det er jævlig bra drept! Og vi inn bort. Og vi taper kamp. Settelsen kommer skip inn i hallen! Det er frustrerende, for det har ikke noe med gameplan å gjøre. Det er rett og slett med fokus. Det er det engasjementet vi savner, da. Når vi står i boksen der, så er det han og jeg som står og skriker. Og er helt syke. Nå er det en eller annen som går ut og kliner til en jævel. Gjør det, i hvert fall. Ta en feil! Vis i hvert fall at du vil være her. Helt riktig. Det er ikke noe respons. Er det noe liv i den reieren her? Er det noe som vil være med her? Er det snart på tide? I hvert fall å flyte på en jævel da! Nei, vi må ringe mye hardere! Meningen er at Bekka skal kjapt ned og hente med pucken! Vi må jobbe for det! Løgle, kjøp! Nå er det bare å gå og hente sukkertøy! Du slår vi da, for faen! Ikke lær meg det, Jan. Jeg skal ikke lære deg noe. Ja, men det er liksom ikke her! Nei, er vi fornøyd med dette, eller? Han sitter og griner, egentlig. Kom igjen, da! Vi våkner, da! Faen! Piss! Og det den skal gjøre, da, den skal møte opp da i resepsjon 7:30. Og begynne å plukke sniper. Urinsyre hjelper. Det blir hyggelig.
Ja, hvor skal vi begynne? Helt ærlig, Søberg, du får lov å kline spaken i huet på en av de bekka. Hvis vi ikke snart våkner opp. Vi må være enda mer sinnssyke. Helt seriøst. Hva er dette for noe? Gutter, ha trua på dere selv, da! Å grave høl i bakken, det hjelper i hvert fall ikke noe. Vi har jo ferdigheter! Vi må begynne å bruke det! Ja, og det er på grunn av at vi blir usikre på hverandre. Vi må stole på at folk gjør jobben. Jerry er klar. Vi kan ikke senke oss 15% når vi spiller powerplay. Da blir det kål og poteter. La piss! Så vi må spille som det er 7. finale hver gang. Veldig smart passning. Knutse! Vi kan ikke gå med huden og armen. Dåsberg, du må gå på skøyter! Nei, det ser ut som det blir gøy nå. Nesnødd, eller? Det er de som er helt sjanseløst. Ja. Og så var vanlig er det en droppe, du slipper bare rett ned, sånn at det blir mest mulig likt. Nå må du slutte å drømme. Da er det mye flying, gutta. Nå må vi bare slappe av. Ikke fly for mye. Snakk med gutta dere også. At ikke fly. Bare for å fly. Det der lukter ikke fula, altså. Se seriøst. Er det Wayne Gretzky, eller? Er du Wayne Gretzky, eller? Jeg tror det. Du er ikke det. Han våg er litt. Faen, har vi kreft i armene, eller? Sov du på begge armene i natt? Se det backhand-greiene, da. Det er tusen i posa, om. Kom igjen, da. Kom igjen, da. Kom igjen, da. Alle mann. Ikke inn i skalet nå, ut, dere!